Velkommen. Vi skal i denne filmen se hvordan vi kan finne ut avstand mellom to punkter i planet. La oss begynne med å lage oss et lite koordinatsystem, slik, med en x-akse og en y-akse. Og det vi skal gjøre her nå er også, vi skal lage oss to punkter. Vi kaller det ene punktet for A, med koordinatene x1 og y1, slik. Og det andre punktet kan vi kalle for B, med koordinater x2 og y2, slik. For å finne ut avstand mellom disse to her, så må vi bruke et par regler. Og det ene, eller så det første vi må gjøre, det er å finne ut hvilken vektor er det som går mellom disse to punktene. Og vektoren som går mellom punkt A og punkt B, den kaller vi da for AB-vektor. Og der lærte vi en regel, at en vektor mellom to punkter, den kan vi, der bruker vi koordinatene i punktene, og vi kan skrive at den er x2 minus x1, komma y2 minus y1. Så en vektor mellom to punkter med koordinatene x1, y1 og punkt b, x2, y2, den vil ha vektorkoordinatene x2 minus x1, y2 minus y1. Og da, dette her er jo x-komponenten, og dette her er y-komponenten. Når vi nå har funnet vektor a og b, så skal vi nå finne lengden av vektor, eller av A og B vektor. Og det gjør vi ved å ta x-komponenten i A-en pluss y-komponenten i A-en, og så tar vi kvadratrota av det. Så da vil dette her være x2 minus x1 i A-en pluss y2 minus y1. Ja. Så da har vi funnet hvordan vi kan finne avstand mellom to punkter i planet. Og vi har gjort det ved å kombinere flere regler. Vi må finne vektoren mellom to punkt. Da går vi via posisjonsvektorene. Når vi har funnet vektoren mellom disse to punktene, så bruker vi da regelen for å finne lengden av en vektor.